Hei folkens, dere er hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag så er vi på The Hive, for jeg tenkte vi skulle ta og teste noen minigames som vi ikke har spilt på evigheter. Siden det siste så har vi egentlig bare spilt Defron her, men jeg tenkte vi skulle ta og stikke og teste litt Sky Giants. Det jeg bare håper på er at det er noen som spiller det. Det er liksom utfordringen her. Her er det en lobby med ganske mange folk i. Så da tar vi og hopper inn i denne lobbyen der, og så får vi bare krysse fingrene på at vi faktisk får et game her. Hvor er det folk henne? Er det ingen som har valgt lag eller noe? Hva hvis jeg trykker på gold da? Ja. I'm gold. Det er fordi vi går for gull i dag. Og der er vi i gang. Det tok ikke lenger tid enn det. Så hvordan var det her fungert igjen? De grønne må vi ta. Det er viktig, så da får vi XP. Var det ikke sånn da? Men det som er viktigst er jo diamant der, vet du. Det er de vi virkelig må ha. Jeg tror også de der er ganske viktige. Nei, det virker ikke sånn, ass. Ok. Men de er veldig viktige, de der gullblokkene der, siden det gir oss cash. Så det er jo evigheter siden jeg har spilt det her. Altså, Sky Giants. Så jeg er sinnssykt spent på å se hvordan det her kommer til å gå. Altså, jeg er kjemperedd for at det kommer til å gå kjempedårlig. Rett og slett. Og det er jeg ganske sikker på at det fort kan gjøre. Jo, vi må jo få XP til Enchant Gear. Sånn er det, vet du. Så når vi Enchant Gear, så blir vi ekstra sterke. Det er jo liksom litt av greia. Vi har 5 sekunder igjen til warm-up er ferdig. Det var jo veldig, veldig synd. Det rekker ikke jeg å bli ferdig med. Men da er det egentlig bare å gjøre seg klare til at vi blir angrepet. For det kommer vi til å bli. Hvor er det gutta handler henne? Ok, da legger jeg litt sånn greier her, ja. Siden jeg trenger jo ikke alt det der. Det er så mye greier jeg ikke trenger her. Jeg har jo liksom ikke lyst til å ta alt det gode. Jeg vil jo dele på det. Jeg vil veldig gjerne dele på det. Der, vet du, der fant vi legs. Det hjelper på. Det kartet her, jeg vet ikke om jeg har vært på det før en gang. Kjenner jeg i hvert fall ikke igjen. Vi trenger en enchantment table. Det stemmer. Hvor skaffer vi en enchantment table? Da skal jeg prøve å skaffe et enchantment table, dere. Men det skjønner jeg jo da at vi virkelig trenger. Er det oppå der? Hvor er dette enchantment table enda? Jeg skulle gjerne hatt et enchantment table, ja. Men dere, det er ikke farlig å dø. Man respawner jo. Så det vi kan gjøre er å bare gå over her, og så bare si hei til fienden. Og så bare angriper vi litt her, sånn. Skal vi se, sånn ja, veldig bra. Sånn, kjempefint, ok. Bare gjør litt skade her, sånn casually. Sånn at de blir litt stressa. Det er alltid fint, vet du. Skal vi se. Nå driver de å angripe meg veldig hardt og veldig mye. Det liker jeg jo ikke, da. Der døde jeg. Det er helt greit. Helt greit å dø en gang iblant. Vi kommer sterke tilbake. Men det som er viktigst er det enchantment table. Siden jeg har veldig lyst på et enchantment table. Det kan da ikke være der oppe. Er det noen som bygger det? Nei. Ingen som er her oppe. Oi, nå tar jo vi damage her. Gold har tatt 5% skade. Det virker som at de avverget det angrepet der. Men vi trenger virkelig en shanting. Du har knockback. Vi kommer ikke til å vinne det gamet her hvis jeg ikke finner det enchantment table. Så hvor i all verden får vi tak i det? Jeg gjør slik, og så gjør jeg slik, og så gjør jeg sånn. Det er knockback. Wow! Hvorfor gjør det så vondt å slå på deg, ja? Var det en sånn der hack? Er det en sånn hack han har? Siden det der gjorde vondt å bare slå på han. Hva skjedde der, liksom? Ok, du er wanted, du nå. Sånn, nå er det ikke wanted lenger. Kan vi ta med den enchantment table, eller? Nei, det kan vi ikke. Ok, nå begynner de å gå over der, da angriper jeg her. Bam, baram, bam, bam, ba, bam. Bam, baram, bam. Bam, baram, bam, bam. Bam, baram, bam. Bam, bam, bam. Bam, bam, ba, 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 ba. Skal vi se om vi kommer inn her da? Åh, det er det vi vet du. 10 sekunder, og vi har 89% liv på vår giant. I'm ready. Hvor kommer de pilene fra? Fett deg, ja. Nei, det tok hun meg altså. Det er kjempeenkelt å ta meg når jeg står sånn. Vi har fortsatt 85% liv, altså. Så jeg synes ikke det er noe dårlig. Det synes jeg virkelig ikke.
Men vi må virkelig være forsiktige med vår senior giant her. Nei, har du knockback på den bua seg, eller? Det burde jeg nesten ha skaffet, kanskje. Alternativet er jo da å gå rundt og ta dem ut. Nå har vi bare 66% på gullet, så det er ikke noe gøy. Oi, oi, oi. Her var det fight. Her var det virkelig fight. Ok, så alle har teamet seg opp på oss nå. 51% er vi på grønn, er på 8. Oh lord. 50, 47, 42. Nå raser jo gianten vår! Nei, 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 nei! Wow! Hva er det de driver med? Enkelte ganger så begynner jeg å lure på om folk faktisk hacker. Dette var i hvert fall helt tullete. Jeg tenker vi tar og prøver et game til. Og så får vi se hvordan dette går. Så vi får ta og vente til det begynner, og så ses vi in game, om det i det hele tatt begynner. Oi, oi, oi. Du, nå er vi i gang. Endelig. Ok, så det jeg tror er at det er 2v2 nå. Siden nå er jeg på lag med en som heter Funky. Og vi spiller da mot to andre. Chip og et eller annet annet. Dette er nok et map jeg aldri har spilt på sånn før. Så det kan jo bli litt interessant da. Sånn er det jo når man ikke har spilt noe på evigheter. 22 sekunder igjen til warm-up er ferdig. Vi burde egentlig være klare til da. Da må vi sikkert enchante. Så får vi bare håpe at jeg ikke blir interruptet når jeg enchanter. Sånn, der, der, der. Vi må ta og finne ut hvor de andre folka er. Det er litt viktig. Og det er en dude her. Og du ryker da. Der, sånn. Og så tar jeg ut den gianten her. Jeg burde egentlig brukt et cobweb. Hadde jeg brukt et cobweb, så hadde ting vært sykt mye greiere. Men er dette her din giant, eller? Siden du plutselig ble så sinnet på meg nå. Der spawnet du igjen, ja. Du skjønner det at jeg gjør litt skade her, skjønner du. Sånn. Nå har jeg snart tatt halve livet hans. Oi. Der forsvant bare Blue. Jeg tror ikke det var min feil. Da skal vi ta ut neste. Her er det en dude, vet du. Han er sikkert veldig glad for at vi to kom på besøk. Du, jeg har knockback. Sånn. Han her blir så stressa, han. Du blir så stressa. Du blir så stressa, du. Sånn, ja, kjempebra. Da healer jeg mens jeg slår deg. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Sånn, kjempefint. Og han må løpe ganske langt for å komme tilbake til meg, mens jeg knuser din giant. Sånn ja, herlig, herlig, herlig. Da bare stikker jeg opp her. Gjør sånn. Bam, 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 bam. Bam, løper av gårde, fordi nå kommer han. Skal vi se, stikker her. Nei, det gikk ikke. Der døde jeg. Ok, jeg måtte dø i hvert fall én gang, da. Det er nesten så jeg bare kan treffe gianten. Det hadde vært fantastisk om den klarte. Han sier don't kill. Ok, så du vil at vi skal farme kills. Jeg skjønner, jeg skjønner, jeg skjønner. Vi kan gjøre det lite grann, men ikke så alt for mye. Kom an da, buddy. Kom an da, buddy. Kom an da, buddy. Kom an da, buddy. Der er du ute. Mato, how are you, my friend? How are you doing? Der. Nei. Ok, du vet at jeg har sånn speed enchantment, jeg skjønner. Nei, der døde jeg. Nei, vi får ta og avslutte det gamet her. Det er ikke noe gøy å drive og farme kills, ass. Jeg tar det med bua. You're going down, my friend. You are going down. 2 minutes until double damage. Har du planer om å ta meg ut, da?
Tror du det kommer til å ta oss? Magenta team out. Åh, må vi virkelig ta denne også? Sånn. Gold are the champions. Det var jo ganske enkelt når det var meg og en annen mot to andre. Da var det liksom ikke noe challenge. Men jeg vant i hvert fall et game, så det teller. Det teller det der, altså. Uansett hva dere sier. Vi kan ta og gå bort i midten her sånn, så vil jeg veldig gjerne oppfordre dere til å si hvilket minigame jeg skal ta og teste. Vi har arcade-greier, Block Party, Gravity, Hide & Seek, Efron, Cowboys and Indians, vi har Trouble in Mind World, Survival Games, det vil dere garantert. Sky Wars, det er kult, Bed Wars, Sky Giants har vi nå, The Lab. Så det er minigamesene som er her, så ta gjerne og kommenter under hva dere ønsker at jeg skal ta og spille, så kan jeg helt sikkert også gjøre det. Så ses vi folkens, tusen tusen hjertelig takk for at du så på, sett gjerne igjen en tommel opp, abonner hvis du har gjort det, del gjerne videoen til alle de du kjenner, også de du ikke kjenner, så ses vi igjen i morgen folkens. Stay awesome, for det er du, og ha det bra.